Og det ble 8 feilpoeng, og læreren fra Sandefjord blir da stående med 8 feil etter at 2 ekvipasjer inn. Startsignal gitt til nummer 13, Camilla Leborg på Glenn Narkås. Vi ber om at start nummer 14, Ingrid Anne Sæter, og start nummer 15, Astrid Helene Solberg, holder seg klare. Og Camilla rir på Jarlsberg og Melsom sitt første lag. Og det var en runde, og Lærvik og Jarlsberg og Melsom sitt første lag ble stående med 1 feilpoeng etter 2 ekvipasjer. Starten av gitt til nummer 14, Ingrid Anne Sætre på Sysko. Hun rir for